planlegger på å planlegge innsynet til Minerva Reef. Kan vi ta frem lykten? For sola helt på å gå ned nå. If you're entering darkness by just going in, according to your chart, it should go good. In parallel, I can watch you on AAS whether your position is okay if you like that. Over. We will try to go in. We have navionics. Roger, Roger. See you later. Relativt godt fornøyd. Nei, ok. Ankerdram. Da blir det en liten dram. Skål, ja. Skål. Skål. Skål, Ingrid. Skål. Det her er faktisk 100 deler av hva du sier. Ja, veldig bra. Ok. Kvinnehyl. Ok. Ja, det var veldig ankerdram nå, ja. Jeg var godt fortjent. Dette er høyrefoten. For det er ikke bare, det er liksom ikke bare innseilingen, det er et helt døgn med råseiling. Du måtte ha det snitt på over 8 knopp de siste dagene, så har aldri kommet hit. Nei, helt bra. Fantastisk. Vi kom inn, ja, vi hadde kanskje en margin på 10 minutter, vet ikke jeg? Ja, jeg tror vi var litt på overtiden. Jeg vil vel heller si at vi var akkurat der når de hadde lukket seg. Thank you.
Det hyggelig svar, Minerva! Dine for å lage musikken! Dette må jo være Minerva, det er det.